starter kveldens Opplev Romerike i Nittedal, hvor Nittedal Teatersmie har øvd i herde den siste tiden, foran helgens premiere på Robin Hood. Jeg har skrevet manuset helt selv. Jeg har tatt fokus i karakterene, som på en måte er de kjente, gamle, kjære. Og så har vi jobbet en del med improvisasjon, så jeg så litt etter hvor jeg kunne finne ting i disse ungene og ungdommene som er med her. Og så har vi dratt disse karakterene veldig ekstreme, og bygget historien rundt det. Så manuset kommer av at, de jobber med improvisasjon, da. Så kommer på en måte som et produkt av gruppa som jeg jobber med. Så historien er på en måte helt ny, det er bare skikkelsene som er de samme gamle? Ja, du kan si det sånn. Ektemann? Det hadde vært en bra ektemann for en slugge som deg! Slugge? Hva kalte du meg? Din lille yppling! Hva kalte du meg? Gi deg! Sett meg ned! Sett meg ned! Si unnskyld, så skal jeg sette deg ned. Høyt og tydelig unnskyld! Det er en fantastisk rolle. Det er ganske gøy å få hovedrollen, og så, ja, det er ganske gøy. Hvorfor fikk du hovedrollen, tror du? Fordi Robin Hood, han er ganske spretten og sånt. Og Lene synes at jeg også var ganske spretten og masse sånt, så da fikk jeg den rollen. Streng, det får jeg ganske greit til, for broren min er av og til ganske plagsom. Da. Så da må du være litt streng hjemme, da? Så da har du grei øvelse i det før du skal på scenen. Han er ganske forskjellig i forhold til hva jeg er. Så han, det er en liten utfordring å spille han. Hvordan er dere forskjellige, føler du? Han er jo en mann, og jeg er jo en liten jente. Og han er full for det meste hele tiden. Jeg er litt sånn halvfull, småfull hele tiden. I snart ett år har juniorgruppa i Nittedal Teatersmie forberedt seg på helgens forestilling. Og skuespillerne er overbeviste om at stykket vil fenge. Det er jo helt annerledes enn andre Robin Hood-er, fordi Lene har jo klitt sammen masse forskjellige Robin Hood-filmer og den normale historien og gjort det til et helt random Robin Hood, egentlig. Så jeg synes dette er den kuleste Robin Hood-en jeg har hørt om. Så du tror at dette her kommer publikum til å like? Ja, jeg håper på det. Hva er det de kommer til å like, tror du? Jeg tror de kommer til å like galskapen som er i hele stykket, og forskjellen fra hver eneste skuespiller. For noen er jo sånn som meg, vi er jo helt barbarer inne i skogen, og så er noen onde, og andre er dødssnille, og noen er fjollete, og noen er til og med homo. Så det er veldig forskjellig, så jeg tror publikum kommer til å like det at det er helt forskjellig fra, eller forskjell fra karakter til karakter. Greit da! Men vi sover ikke sammen med disse barbarene. Vis noe litt respekt, frue. Jeg er, som du kanskje ser, en troende mann med stort kors. Straks skal vi få se at også foreldrene til skuespillerne er aktivt med på forberedelsene. Vi har fått en stor utfordring å lage en hengebru. Vi trodde vi skulle finne noe prefabrikert, men her har vi lagd gamle materialer fra kjellerne våre og prøver å lage en konstruksjon som er solid nok til at det ser ut som en skrøpelig hengebru. Men en skrøpelig hengebru må være solid nok til å tåle 4-5 unger. Prins Johan for seg bestyrte byen. Hevet skatten for de trengte gryp. Et regime av terror tok over vårt land. De drepte vårt folk for å finne vår mann. Jeg ser hei, hei. Hei, nani, nani, hei, nani, nani, hei, se, ho, ho. Hei, nani, nani, yo. Men mamma og pappa har alltid kalt meg drama queen, så derfor så tenkte de at teater ville vært veldig fint for meg. Jeg synes det hørtes artig ut å prøve en ny ting, og så skjønte jeg jo allerede spesielt to venner, og så visste jeg ikke at det var andre som går på skolen min, så når jeg kjenner litt sånne som går her, så her har jeg det egentlig veldig fint. Hvordan synes du det er med å være med i en teatergruppe? Jeg synes det er utrolig koselig, fordi jeg føler på en måte at man kan være seg selv mye mer, og være mye morsommere og mye mer gal
enn hva du vanligvis er på skolen og andre steder. Så jeg synes det er koselig, fordi alle de som er her, de er koselige, og da blir man koselig tilbake også. Så du er glad for at du har blitt med noen teatergruppe? Mm, jeg synes det er kjempegøy. Folket var ulykkelige, moralen var lav. De mistet håpet, bare sto der og måpte. Du trengte en helt med Yngve på plass for Robin Hood, som var ute i dag. Say hey. Hey, nanny, nanny, hey, nanny, nanny, hey, say ho, ho. Hey, nanny, nanny. De burde jobbet inn i Sodans på en pinne. Jeg er veldig glad i det. Han har jobbet med mange av de i 3 år. Og det som er så ålreit er å se at det kommer kanskje noen som er litt beskjedne, litt innadvente. Og så det er en god energi i den gruppa som gjør at de kommer litt mer ut. At de tør å by litt på seg selv, og det er rom for å by på seg selv. Så jeg er veldig glad i det, og jeg kjenner at jeg blir ikke sliten av dette her. Jeg blir bare veldig positiv til å ha mer å gi hele tiden. Det gir meg mye overskudd å kunne jobbe med en sånn gjeng. Men nå er det bare å glede seg til premieren. Nå er det bare å glede seg til premieren. Og oppfordre folk både fra Nittedal og resten av Romerike til å komme og se på. Alle må komme og se på, for det her kommer til å bli kjempebra. Med en helt annen Robin Hood enn det de er vant til.